først til en litt eldre skuespiller og forfatter. Han har vært på turné og moret hver flik av Nord-Norge siden premieren 16. mars. Denne uken inntok han hovedstaden med forestillingen Den fordømte nordlendingen. Og 13.000 billetter forsvant på 2 dager. Dette stykket var jo laget for et lite lokal i Tromsø, som tar 160 mennesker. Det skulle være en akter. Men så hadde vi jo solgt 6-7000 billetter før vi begynte å øve, så jeg måtte lage en aktell. Og så ble det jo spørsmål om å turnere med det, og i lokaler som tar opp til 1200 mennesker. Og det er klart, det ble, fikk en litt annen form. Vi må spille en helt annen type. Det som var ment på å være et intimteater, blir litt mer proklamasjon når du kommer på en sånn stor scene som på Det Norske Teater. Men responsen har jo vært enorm. For bare 200 år siden kom det hit nordover en trønderprest med navn Erik Andreas Koldam, og som virka her nordpå i nesten 30 år. Hans langvarige og grundige observasjoner stod å lese i Det Kongelige Norske Vitenskapers Selskapsskrifter 1818. Sitat: «Nordlendingen er uten sjel, lettsindig, falsk og uredelig. Han er herskesjuk, avundsjuk og mistenksom. Han baktaler andre, men han slår sjelden.» Det lever fremdeles mange myter om nordlendingen. Den late nordlendingen, den subsidierte nordlendingen lever den dag i dag. Vi er blitt sett på som en klamp om foten. Jeg tar fatt i disse mytene, se hvordan de ble presentert, hvordan vi ble presentert for omverdenen, hvordan vi reagerte på det, hva det gjorde med oss, hvordan møtte vi dem, hva slags myter var vi med på å skape selv. Og nå har det nordnorske selvbildet blitt såpass sterkt at nå kan vi harselere med disse mytene, nå kan vi le av dem. Jeg jobber i oljebransjen. Han jobber som ekstrahjelp på bensinstasjonen. Og så har jeg investert store summer i aksjeportefølje. Nei, det går ikke an. Han har subba bort hjemgården i poker. I Nord-Norge så har vi kanskje brukt humoren mer bevisst, og Arthur har jo vært en av de som går rundt som en levende legende på, satt ord på følelser på humoren. Den nordnorske humoren, og satt han på... Sånn er det, liksom. Og så... Men det er klart at Sputnik synger jo «Hvorfor gråter når du like godt kan le?» Det er hele prinsippet, det er jo hele greia, altså. Det er vel først og fremst veldig folkelig humor som forteller om folks liv og levned på en veldig humoristisk måte. Og så er det jo det at i Nord-Norge så er man jo veldig kjent for bandskapen sin. Altså i eldre tid så blir jo det sett på som en kunstform faktisk, og lir av seg mest mulig saftige gloser. Det er jo en frodighet og et overskudd og kanskje ikke minst en overdrivelse som ligger i den humoren som er nok så karakteristisk, tror jeg. Humor er gjenkjennelse. Humor er nesten først og fremst gjenkjennelse. Årsaken til at dette har slått såpass bra an, i hvert fall i Nord-Norge, er at om man ikke kjenner seg selv igjen, så kjenner man i hvert fall sine foreldre og sine beste foreldre igjen. Og de kjenner miljøet, og de kjenner hvordan humor og gudstru og også barnskap var brukt for å overleve. Men du, spør han Silkestjert hvordan han får penger til å betale for de 2 løsungene han har her i nabobygda. Den formørka otten. Når Arthur Arntzen slår så godt på Østlandet, så er det fordi at han er en glitrende komiker. Mye av det jeg har laget er ofte født i smerte. Men når det gyllene øyeblikk plutselig kommer, så er det... Ja, det er nesten umulig å forklare det. For da slippes det en fantasi løs i meg som nesten ikke har noen grenser. Så når jeg har skrevet ned og kommer til meg selv igjen, så må jeg se hva som er gangbart for folk. Om de henger med i dette. For det er jo det handler om. Får du folk med på denne leken eller ikke? Hva er det som gjør at du får til det, tror du? Nei, det har jeg ikke noen forklaring på. Det må nesten andre forsøke å finne ut. På sitt beste er han bare noe av det morsomste som går i 2 sko. Dette vet jeg mye om, for jeg har tilbudt mye tid om den fyren, og han er gæren, altså.